For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. Bror, hva skjer i Norge? Går det fint, eller? Det som jeg skal gå rundt og finne ut hvorfor vi har liksom pinse. Det søndagen og mandagen. Men hvorfor har vi pinse, bror? Vet du det? Hvis du vet det, bror, kommenter på videoen. Det hadde vært veldig snilt. Og en ting til, bror, wallah. Hjelp meg å få 40 000 subscribers, så. Hæ? På YouTube-kanalen min. Follow, hvis ikke, bror. Ballo. Hva pinse, bror? Ikke spør meg. Jeg bare jobber, ja. Det noe sånne vikinggreier, ikke? Vikinggreier, Walla? Er det det? Pinse er vikinggreier. Jeg prøver å finne ut hva pinse er, og hvorfor man har pinsehøytider og sånt. Fordi at jeg vet ikke det så godt, heller. Men er ikke du sånn norsk? Jo, sånn norsk. Du er jo det. Jeg ser det på ansiktet ditt. Ja. Av fire arke. Men Jeg vet hva, jeg var helt blank, ja. En vanlig helg. Er ikke dere konfirmert? Jo. Ja. Hvor mye fikk du konfirmasjonspenger, ikke Liv? Nei, ikke sant? Du husker ikke. En gang det kom sånn 70 000 med en gang. Ikke Liv, hvor mye fikk du da? Hun fikk 70, hvor mye fikk du? Allah, du fikk 50 000, sier hun Allah. Veldig hyggelig å hilse på dere. Jeg skal prøve å finne noe som kanskje har peiling på noe. Ikke la meg henge da, vær snill. Du drepte meg. Jeg skjønner, det mye konfirmasjonspenger på en gang, sier jeg. Kos dere masse. Hva skjer, gutta? Hvorfor står dere sånn samlet? Det er fem stykker på Voi og en stakkars på Tayo. Er det du som hadde minst flest? Jeg fant ikke Voi! Ja. Men gutta, helt ærlig. Skal dere feire pinse, eller? Har dere ikke helligdag? Pinse. Pinseaften. Nei, vi feirer det ikke. Kan dere hjelpe meg å fortelle hvorfor man feirer pinse? Vel, vi feirer ikke pinse. Ok. Hvorfor har dere helligdag, da? Ja, det må. Du skal søke det opp? Ja. Ok, du ble nysgjerrig, ble det ikke? Jo, jeg ble nysgjerrig. Ja. Det står pinse er en kristen høytid 49 dager etter at Jesus Kristus sto opp fra de døde. Men det står også hellig ånd og alt det der. Hva da med hellig ånd og alt det der? På den viste den hellige ånd seg for apostlene. Han viste seg for apostlene? Så jeg bommet ikke helt. Så den hellige ånd, da, hvem er det? Ja, det er noen sånn ånd. Hæ? Innenfor kristendommen. Men så fortell meg en gang til ordentlig, hvorfor er det en høytid? Fordi det er tradisjon. Han leste det nettopp fra Wikipedia, og fortsatt han har ikke svaret. Folk klarer ikke å svare meg på spørsmålet mitt. Bror, hvorfor feirer dere pinse? Rødt. Det tok til meg også, jeg klarer ikke å svare på den, dessverre. Bror, hva skjer med Oslo egentlig? Hva skjer med folk? De feirer høytider, de skal gjøre ting, men de vet ikke hvorfor de gjør det, men de gjør det. Unnskyld, kan jeg stille deg et spørsmål? Kan jeg stille deg et spørsmål? Et spørsmål, det går fort. Hvorfor løper hun? Men du har fri. Jeg har fri. Ja, og du er konfirmert. Ja da. Ja, men du vet ikke hvorfor man har pinse som helligdag og sånne ting. Nei, jeg er ikke helt sikker. Nei, du er ikke sikker. Nei. Ingen har peiling. Ingen gir meg ordentlig svar. Hvorfor ikke? Hvorfor er det pinse? Men kan du ikke prøve å google det? Wow! Hvorfor har du sånne bilder av deg selv? Pinse. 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 Det er fordi jeg er syvende søndagen etter påske. Det regnes som fødselsdagen til den kristne kirke. Den hellige ånd, er det ikke noe med den hellige ånd da? De fikk den hellige ånd. Apostlene fikk den hellige ånd. Hvem er apostlene, søster? Apostlene fikk sin hellige ånd? Hva folk gir meg gåter, mann? Hva er ikke? Et eller annet med apostler. Et eller annet med hellige ånd. Noen sier at det var 49 dager etter at Jesus kom tilbake. Det er derfor de feirer det. God pinse. Hva skjer, bro? Hør da. Gi meg en tjeneste, nå som du har sett videoen min. Du har sett mange videoer. Hjelp meg å få 5000 likes på videoen. Og hjelp meg å få 40 000 subscribers. Det hadde vært jævlig heftig. Peace out! For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. Bror, hva da?